Jeg får ofte høre at jeg har ikke tid til å få laget videoer, og jeg har slettes ikke tid til å få laget YouTube-videoer. Men er det faktisk sånn at du ikke har tid? Eller hva er det som egentlig stikker under her sånn? Hvis du tenker som mange andre som jeg har snakket med, at ja, jeg har hørt at det er veldig smart å bruke video i markedsføring, og jeg har også hørt at YouTube er veldig smart, men jeg har jo ikke tid til dette her, så er denne videoen for deg. For jeg skal ta og plukke dette fra hverandre, og jeg skal også begynne med å fortelle litt om min egen ferd i denne YouTube-verdenen. Fordi jeg startet et produksjonsselskap for 12 år siden, og i starten så var det mer sånn at vi skulle lage reklamefilmer og drev og lagde konferansefilmer og masse andre ting, og så brukte jeg rett og slett YouTube som en container. Men i dag så driver jeg en bedrift hvor vi veileder og markedsfører bedrifter, der hensikten er å hjelpe bedrifter med å bygge tillit og autoritet på YouTube, og selvfølgelig også i kombinasjon med andre sosiale medier. Pass på at du følger med helt til slutten av denne videoen, for da kommer jeg til å dele noe helt spesielt med deg. Kanskje du er der på slutten av et år hvor du tenker at men i neste år, da skal jeg virkelig få bedriften til å skyte fart, og jeg skal lage videoer, og jeg skal være på YouTube, eller jeg skal også poste oftere på Instagram, TikTok. Uansett hva det er du har tenkt til, så er det som er planen din, ikke sant? Og så går det kanskje 2 måneder, og så ser du ikke at det kommer noen resultater, eller livet kommer i veien, og så begynner du kanskje å gi opp litt. Jeg skal ta og plukke dette fra hverandre, fordi at her er det egentlig flere ting å snakke om. For det er jo sånn at en bedrift må jo tjene penger, for hvis ikke en bedrift tjener penger, så er det bare en hobby. Og da må jo det å få laget videoer faktisk være noe som gir deg en god return of investment, ikke sant? Når jeg har jobbet med video så lenge som jeg har, faktisk siden 2011, så har jeg jo fulgt med over tid hva som faktisk har fungert over tid, både på kort og på lang sikt. For vi leser jo også analysedata, og vi følger faktisk med på trender. Siden TikTok ble etablert rundt 2017 var det vel, så har jeg sett at det videoformatet ble veldig populært på veldig kort tid. Og så fulgte Instagram etter, ikke sant? Med Reels og YouTube med Shorts. Og det jeg kan se om disse type videoene er jo at de er jo korte, fengende, snappy, og de var også veldig kreative. Man fikk jo sånne overgangseffekter mange ganger, og flere folk drev og danset på de, så de begynte nesten å bli videoenes svar på Twitter, som jo nå heter X. Disse korte videoene er jo som sagt veldig fengende, snappy og avhengighetsskapende, men her kommer det også inn flere momenter. De bør faktisk være scrollstoppende. De bør lages på en spesiell måte. De bør ha en call to action i dem, selv om de er korte. Og de har kortvarig oppmerksomhetsspenn. De virker liksom mer akkurat der og da. Du må poste ofte for at de skal få effekt. Jeg har laget flere slike korte videoer, og jeg kan med nesten 100% sikkerhet si at det tar nesten like lang tid å planlegge og lage disse videoene som det tar med lengre videoer sånn som denne. Og nå skal jeg ikke sette opp de ulike videotypene mot hverandre egentlig, men det er bare for å gi deg litt sånn innsikt i hva det er du egentlig har tid til. Og så kan det jo hende at du ikke bruker video, at du ikke bruker sosiale medier, men har bygget bedrift på andre måter. Det er jo flere måter å bygge bedrift på, og det er flere måter å markedsføre det på også, så det er ikke noen one size fits all. Men samtidig så er det jo noe du prioriterer da å bruke tid på. Og nå er du jo her, på denne kanalen her, for å få litt tips om video og markedsføring, ikke sant? Og før jeg går i gang og snakker mer om YouTube, så vil jeg gjerne snakke litt om livesendinger.
Og livesendinger noe jeg har laget ganske mange av, og jeg elsker virkelig livesendinger, fordi det gir toveis kommunikasjon, det gir en interaktivitet mellom den som ser på og meg som sitter på den andre siden av linsa, og har hatt veldig god effekt med dette her, og har også hatt mange som har møtt opp på livesendinger. Samtidig så må jeg også si at selv livesendinger må planlegges. Ja, selv om du noen ganger tenker at jeg tar det bare på sparket, så har du en viss plan med livesendinger, ikke sant? Og jeg ser også dessverre at de siste årene har blitt en trend at ikke fullt så mange møter opp på livesendinger lenger, så man kan ofte føle at man blir sittende der alene og så snakke med seg selv. Og til livesendinger så finnes det jo selvfølgelig en egen strategi for å få folk til å så faktisk møte opp live. Har du lyst til at jeg skal lage en video om akkurat en sånn type strategi, så skriv det i kommentarfeltet, lag den videoen. Og nå kommer jeg til YouTube, og som du sikkert har skjønt av det jeg har sagt tidligere her nå, så vil alle markedsføringsstrategier ta tid, eller de vil koste penger. For du har liksom tid eller penger. Men selv om de koster penger, så må du også ha en strategi for det. Så det vil også ta tid. Så det som fordelen med YouTube, det at det videoer som folk faktisk leter etter. Så du kan tenke deg det, at ditt ideelle publikum går på Google eller går på YouTube for å lete etter svar på sine problemer, og der kanskje de finner dine videoer. Fordi YouTube en søkemotor, og Google en søkemotor, og det selvfølgelig mye mer å si om den saken, men det skal jeg komme tilbake til på slutten av denne videoen her. På den måten vil også de som lander på videoene dine faktisk være et varmt publikum, fordi at folk leter etter svar på til sine spørsmål, og da har de begynt å bli varmet opp allerede, og da de et varmt publikum. Du trenger ikke å binde opp tid der og da, fordi du kan spille inn videoene på forhånd, sånn at de kan publiseres når du måtte ønske det. Videoene på YouTube har langvarig effekt, det langformatvideoer, men du får også muligheten til å bruke kortformatvideoer, og bak disse to strategiene så det til og med også en egen strategi. Clouet å være spesifikk, slik at du vet hvilket publikum du ønsker å nå ut til, og slik at YouTube også klarer å kategorisere kanalen din, sånn at de etter hvert kan samle inn data og foreslå dine videoer fremfor et publikum som de tror kan være interessert i det du har å komme med. Dette var komplisert, det skjønner jeg. Men hvis du tenker på Netflix, at du har vært inne på Netflix og sett på en serie med videoer, eller kanskje sett på noen videoer, så vet du at Netflix-motoren egentlig foreslår andre videoer for deg. Sånn det i hvert fall vi har opplevd det, og det litt på samme måten som YouTube fungerer, bare at det flere andre motorer her også. Men det å få laget videoer har egentlig aldri vært enklere. Vi har jo nå i disse dager for eksempel mobiltelefon, vi har speilløse kameraer, vi har webkameraer og så videre, sånt utstyr som relativt enkelt tilgjengelig egentlig, og mye rimeligere i pris enn det var før. Dessuten, nå i 2023 så har jo kunstig intelligens virkelig rullet inn, så vi kommer til å se revolusjonerende teknologi akkurat her sånn. Med ChatGPT og Google Bard kan du for eksempel få hjelp til å skrive manus, du kan få innholdsideer, og du kan få hjelp til planlegging. Og med generativ kunstig intelligens så kan vi gå enda videre. Du kan for eksempel få tilgang til tekstbasert videoredigering, automatisk underteksting, fjerne bakgrunn på videoer, det har du kunnet på Instagram og TikTok allerede en stund, men det kommer enda mer. Tekst til talevideoer. Dette og mange flere ting det du får muligheten til, og vi har bare sett begynnelsen av det hele. Og før jeg kommer til det aller siste, så vil jeg bare spørre deg, hvilke av disse punktene synes du virker mest interessante? Synes du kunstig intelligens spennende, eller synes du det også litt skremmende kanskje?
skriv gjerne i kommentarfeltet under her. Så nå skal jeg komme til det som jeg lovet deg på starten av denne videoen her, og det er at jeg har lyst til å invitere deg til den mest dyptgående gratis masterklassen om YouTube og hvordan du kan markedsføre bedriften din med det, slik at du blir en autoritet i din bransje og vil kunne få effekt av YouTube i lang tid fremover. Og det er ikke bare snakk om YouTube heller, men det er YouTube sammen med andre sosiale medier. Og dette her kommer til å bli en masterklasse som jeg ikke har hatt tidligere. Altså, jeg har hatt masterklasser tidligere også, men denne her blir helt annerledes. Fordi jeg kommer til å vise deg hvordan du kan bruke nettopp kunstig intelligens til å både planlegge og redigere videoene dine, og jeg håper at dette kommer til å ta pusten av deg på en positiv måte. Så hvis du er interessert i dette, så klikk link nedover i beskrivelsen, eller i første kommentar under. Men nå lurer du kanskje på hvordan du kan komme i gang med video i det hele tatt, og da anbefaler jeg deg at du ser på denne videoen som kommer her. Ta så klikk på den, og så ses vi i neste video.